Hei sann! Dette er Best Way sin bassengstøvsuger. Dette er en av de absolutt mest solgte tilbehørproduktene vi selger hos oss på netthandel. Og det med god grunn. Den er særdeles god å ha hvis du har små unger i hus som bruker bassenget ditt. Den er enkel å installere, han er oppladbar, og du kommer til overalt til små steiner og sand som ungene dine tar med opp i bassenget ditt.